Ja, Lammingas. Ja, jeg fremme med målet mitt. Men det fikk dere jo ikke se i går. Jeg kom jo bare til flyplassen. Her kommer reisen videre. Klokken 10 går mitt fly med Welling. Og på som flyplasser flest, det er en ganske lang vandring. De vil jo at du skal bruke penger underveis. Burger King er da til og med her. Jeg tror man får si det sånn at Burger King får vær. For her er utgang 5 til Gran Canaria. Og det er akkurat der jeg skal. Ja, det er allerede en voldsom innsjekningskø. Så i stedet for å få meg en øl til, så får jeg vel bare stille meg opp i den. Det er ikke så mye annet å gjøre. Oi, nå kvelter kofferten min. Gracias. Fakta om Sevilla. Det var jo litt interessant. Jeg vet ikke om det går an å lese det på videoen. Vi begynner å nærme oss veldig denne innsjekningsplassen nå. Men det var i hvert fall litt interessant. Ja, jeg har jo kommet meg forbi billettkontrollen. Og så skal vi tydeligvis ta busser ut av flyet. Veldig sjeldent i våre dager, vil jeg si. Mange år siden jeg opplevde det i London. Ja, da havner vi plutselig på en busstøffel. Så ikke har verdens beste utsikt. Om du kan se det sånn. Det går ikke an å få et skarpt bilde her. Ja, kanskje det. Det var vel ikke så helt på trynet. Og da er vi på vei ut til flyet. Med buss. Irriterende vinduer på denne bussen, men det er det beste jeg kan få. Det er sånne små perforerte hånder. Men her er i hvert fall sånn som terminalbygningen ser ut i seg. Der stoppte bussen også. Flyet vårt, så kommer der nå. Ser i hvert fall ut som et Welling-fly. Ja, det er helt tydelig at det er det. Ikke vondt i bassen. Jo, vi får se. Ja, bussjåføren han prøvde å kjøre inn til feil Welling-fly. Jeg håper det er dette som går til Gran Canaria. Jeg håper det. Jeg tror det. Jeg har ikke vinduesete, så jeg får ikke noen avgang eller noe sånt med på denne videoen.
helt tydelig at det er ganske dårlig vær i nærheten av oss. Så kanskje det blir litt turbulent på reisen. Det kan jo være. Men vi tåler jo det. Ja, bagasjehyllene her ombord i flyet er stappfulle. Så jeg har bagasjen her, jeg. Men den går jo ikke under setet foran. Så jeg vet ikke hva som skjer da. Jeg får lov å ha med håndbagasje. Det er en Airbus 320. Og de har fått seg wifi om går. Men det ser ikke ut å være gratis. Du må altså tydeligvis kjøpe en wifi-pakke. Det synes jeg var tåpelig. Det kommer i hvert fall ikke der. So, and the window blinds raised. Your belongings must be stored in the overhead lockers or under the seats in front of you. Smoking is forbidden, both traditional and electronic cigarettes, and the toilets are fitted with smoke detectors. Electronic devices may only be used in flight safe mode. Charging electronic cigarettes is strictly prohibited. Illuminated signs must be obeyed at all times. Smart luggage must also remain in flight safe mode and may not be used to charge anything else. If you notice any overheating in your electronic devices, or if you have any questions, your cabin crew are here to help. Thank you. Bienvenidos a bordo. Det der med wifi, det var jo bare masse skryt. De sa nettopp over høytaleranlegget at det var ikke wifi på tilgjengelig på denne flygningen. Ja, da takser vi ut. Det begynner å bli mørkt også, det er ikke blitt noe som kjemper avgangsvideo. Nei, nå er det bare på tide å sette knærene hardt mot stolryggen foran i tilfelle noen skulle få den ideen at de skulle få lyst til å legge sedet tilbake. Det synes jeg en virkelig uting at de har på disse flyene som er så trange, at det hele tatt er mulig å legge sedet tilbake. For det er ikke noe kult for noen. Seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign has been switched off. We recommend you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. When the seatbelt sign is switched off, you may use larger electronic devices. Please be careful when opening the overhead lockers. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal de cinturones se apague. Nå har vi jo tatt av da, og vi sier at jeg har hørt mye om veien her, og det er den grusomme gule foran deg. Og jeg må si at jeg får den følelsen her på Velling, av det grusomme gule foran deg, og dessuten er det bare bløff, for det er ikke wifi. Men det er jo helt forferdelig, hvorfor kunne de ikke få ned en finere farge med det skrikende gule foran deg? Det er jo akkurat like ille som veien her. Men det der nettverket der, altså, det finnes ikke. Ikke på denne flighten. Det har de sagt på høytaleren.
det de har tenkt å servere oss, det er dette til 6,50. Det er jo ikke sånn, det er ikke sånn helt upris da, 6,50. Og så kan du oppgradere til øl for 1 euro mer. Så det vil si at for 6,50 så får du altså mat og øl. Skulle du derimot ha lyst på bare øl og ikke noe å spise, så er prisen på en liten boks, en 0,33 boks, faktisk 3,60. Det synes jeg var veldig dyrt. Så når de kommer ned med den fallen der, så det ble noe voldsomt utskapt. Så kanskje vi tar en kombinasjon som mat med øl til. Jeg ser at denne retten her, som jo egentlig så ganske god ut, er med sort oliven. Hjelp, det kan vi jo ikke ha. Så får heller satsa på denne her. Nyheten deres. Ja, den heter altså hambaguette til 6,50. Og så må man oppgraderes med en øl, sånn at det blir 7,50. Nå kommer de snart. Maten er servert. Sånn ikke så helt på trynet ut det da. Maten var det ingenting å utsette på. Og strengt tatt så var det ikke så galen pris heller. Altså, jeg har jo sett bedre priser hos Norwegian i alle fall på tilsvarende. Men å få sluttet ringene på klokka i dag, det blir en krevende oppgave. Men det er ikke umulig. Det er ikke umulig. Sats på å få det til. Ja, da er det altså 20 minutter til landing. 20 minutter til landing. Det er bare 18 grader. 18 grader, det er bare noe uventet kaldt da. Jeg lurer på om jeg har med varme nok ned. Jeg tror jeg må gå og kjøre klær i morgen, rett og slett. For jeg er ikke forberedt på 18 grader, altså. Det har vi jo i mer i dag, det. Har du noen gang lurt på hvorfor de alltid, når de flyr om kvelden, dimmer lyset ned før landing? Og uansett hva tid på døgnet det er når du flyr, så må vindusblenderne være opptrukne. Jo, det er hvis det skulle skje et eller annet med flyet, så kan passasjerer og flyvertinner se det. Og selvfølgelig, hvis det skulle komme en flamme ut av en motor, så ser du det mye lettere når de har dimmet ned. Så det er rett og slett det. Man skal overvåke om det er fyr i motorene. Ja, det er helt sant altså. Det er derfor det regulativet er. At landingen alltid skal være med dimmet lys og opptrukne solskygger. Det er helt sant. Her, du vet, fra der piloten sitter, så kan han knappast se vingetippene. Ja, det er litt vanskelig å se hva som skjer på bakken, men jeg jo ser dere ser ganske nær. Men jeg får ikke noen landingsbilder, det er i hvert fall tydeligvis helt umulig å få. Får ikke noe fokus på det. Nei, det blir helt på trynet. Ja. Da skjedde ikke noen sånne greier da. Alt gikk etter planen. Bare si for en gangs skyld. For en gangs skyld gikk alt etter planen. Gracias.
Ja, det er det flyet vi kom med. Så nå er det klart for noen kjekke dager her på Gran Canaria. Ja, det skal jo alltid være noe da. Altså, jeg begriper ingenting ifra hvor. Altså, sånn som jeg kan forstå det, så skulle bussen gått akkurat der, ifølge kartet. Men det kan han jo ikke gjøre. Det kan jo ikke være noe busstopp på den hovedveien der heller. Dette var vanskelig å forstå. Jeg får gå bort der og se. Hvorfor i verden kan det ikke stå et skilt til autobusses? Jeg synes jo at de burde skjerpe seg virkelig når det gjelder skilting. For å forstå hvordan du skulle gå for å ta denne bussen. Jeg tror ikke det er noen som kan gjøre det. Ja, der kjører bussen. Og jeg er da fremme, får vi vel si, fremme med Jumbo-senteret. So they feel like that even right, like Giles, I still have like all my I have been this mountain wall. Oh, do you need more? Is there something else you're searching for? Dette er Murphys tempelbar. Og det er jo en ganske bra karaokebar. Men visste dere at de som ligger der, The Irish Tavern, har blitt en nazibar? Det er rett og slett blitt en nazibar, sier de som bor her. Det kommer opp all slags nazisymboler på skjermene der. Helt uakseptabelt. Så bringer meg disse nydelige opplevelsene.
our banners flying, but it hasn't been too long. It hasn't been long. Ja, så begynder det å bli relativt lite folk her på Murphy's karaokebar. Det er ikke til skjermene nå. Ladies and gentlemen, what can I say? A massive round of applause. Yeah, adios, adios, adios. Ja, det er det som må kalles en vellykket kveld på Skyggis karaoke, holdt jeg på å si, på Murphy's Tempelbar. Skyggi, han kjente meg igjen etter alle disse årene. Jeg lurer om ikke han kan svensk, jeg er nok så sikker på at han kan svensk. Han snakket med en svenske. Jeg skal prøve å finne ut av det. Det er et prosjekt. Ja, her blåser det noe fantastisk akkurat nå. Jeg skal vel ta oss og se litt på været også. Dere får ha det riktig bra inn til neste video. Ja, det er blå himmel. Men som dere ser, så er det en svært kraftig vind. Det var ikke så kjekt. God morgen, her og der fra Strømmen. Nei, det er ikke det i dag. Det er kaldt der oppe, men her nede i Sandegjell, skal det ligge bare rundt en, ja, det var rundt 17-18 grader i dag. 11 grader på natten. Så sikkert ser så er det måne, fullmåne på horisonten, det venstre på bildet her. Og ellers så skal det være overskyet i dag. Det kan kanskje ta oss og regne litt utover dagen. Dessverre. Så vi ser ikke sola selv om den går og legger seg 17.43. Men, sånn er det. Ha en riktig god dag. Hei, hei. Thank you.
Det kommer aldrig til at glemme det. Det er livet mit gjort. Det er ingen vits at takke Gud for det. Under dagen i grå, så maler du himmelen blå. Og når jeg taber mig ud, så klarer du altid at få ting til at snu. Hadde alle i verden vært som deg, hadde ting vært bra. Det sånne sånn som deg, denne kloden burde ha. Jeg sier bare så du vet det. Jeg har så sinnssykt sans for deg. Du engel, du god som gull. Ja, bare så du vet det. Takk nemlig for det. Og når jeg tror du har fått nok, jeg er noe til å leve med. Du er så deilig og flott. Kan takke mor din og far din for det. Og når jeg mister mot, så får du alltid meg til le. Hadde alle you're pretty much lost. Velkommen til ATVs. Stop me, do you hear me? Nothing. Børnens klør hadde premiere i går. Salen kommer av vår visning. Filmredaksjonen er tilbake tirsdag.